Ståle er ikke der. Jeg er veldig glad i gamle biler. I dag skal vi på tur i min egen varebil. Vi skal til en litt skummel plass, som heter Lille Bø. Og der skal vi hente musiker Rune Nesse. I dag blir det rock and roll. Programmet presenteres av Tuls Haugesund. Volkswagen, type 2, T1, transporter, hippiebuss, folkevognsbuss. Ja, kjært barn har mange kallenavn. Den lille varebilen med den sexy fronten, med V-en som går helt ned i front, det store emblemet og den delta ruto, er blitt et av de største bilikonene i verden. Hvem hadde trodd? Den ble lansert 1949 og ble fort en knallsuksess. Den kom som buss, varebil, pickup, pickup med dobbeltkabin og beholdt den samme formen helt fram til 1967. Den største boksermotoren som var levert var på 1500 kubikk på hele 53 hestekrefter. Bilen vi kjører i dag er en varebil fra 1966 som er dratt ut fra en skog og restaurert til det som blir kalt en rattlehook. God stand, pålitelig og sikker, men med litt skabbete utsjånad. Det er sånn som ungdommen liker. Det er jo kongen på Haugen, Rune. Hallo, godt folk. God dag, Rune. Hei. Kjekt å se deg. Like ens. Helsike, her er det full gass. Ja, det er jo helg, vet du. Ja. Det er godt da, du får varmt opp litt. For nå skal du få kjøre deg. Skal jeg være med deg nå? Ja, hvem som ligger her da? Og det er Gjertrud. Nei, jeg tenkte hun skulle dresses litt opp, og så stå opp i vinduet opp i mønene med litt lys på og sånn, men... Og så ble jeg samboer da, så da la jeg da prosjektet oppå det, ja. Jeg har nå nettopp spilt inn en ny plate forresten, med Orkan, så... Ja, har du spilt den her, eller? Ja, den spilte min her, og så mikset man i Bergen, og så... Ja. Kommer den ut til høsten, håper jeg. Vi gleder oss. Ja da, det blir artig da. Nei, jeg har en tøff bil stående med deg. Ja, du har vel da. Hold deg fast. Ja, shit, altså. Hva er bilbeltet i denne greia da? Bilbeltet? Nei, da har jeg hjemme. All dag igjen hjemme. Ai, ai, ai. Ok. Kjører gjennom sagen da. Ja, kjører fint da. Ja da. Har du noe forhold til gamle biler og Rune? Nei, egentlig ikke. Jeg prøver å ha biler med sånn... helsike da. Sånn cirka, ikke alt for gamle, sånn at jeg kommer meg til jobb og sånn da. Jo, men når du, altså, du, hva var din første bil? Min første bil, da var en Mitsubishi Galant. Ok, da snakker vi ikke mer om det. Nei. Du, jeg har jo, og så fikk jeg meg jo en fantastisk Toyota Model F 1986. Så den er jo... Ja, og det er tøffe. Sånn har faktisk bil, altså. Jeg jo hatt. Den savner jeg litt, altså, men den var jo mer rusten enn denne her greia her som vi kjører nå, da. Nei. Men har du et godt bilminne? Ja og nei, men altså, jeg ble jo så ofte bilsjuk når vi reiste på ferie, da. Så du har bare dårlig bilminne? Så jeg husker i Sierraen til pappa, når jeg kjente lukto inni den, da begynte det å være sånn her halvdårlig i magen, for da visste jeg hva som kom. Ja. Men jeg vokste av meg heldigvis da. Ja. Men så, det, liksom det første bilminnet jeg har, jeg var ett år gammel da, så satt meg opp på gamle Simcaen da. En gul Simca som han hadde. Den var dritfin. Hvor mange band spiller du i nå?
godt spørsmål. Nei, jeg har vel egentlig tre. Men kjent i koret, er det dere? Ja, vi reiser til Japan på fredag. Gjør dere da? Yes. Vi skal være her i 14 dager og spille en del av dem. Ja, det er jo bra. Absolutt. Ja. Og du ser jo rimelig skummel ut, men jeg tror jeg kan ta deg på øynene. Ja. For du er så snill. Ja, jeg vil ikke grine før kameraen er slått av. Nei, da får jeg meg på trynet. Så tenkte jeg at vi skulle kjøre til en plass som du har skrevet sånger om. Ja. Nå vet du hva jeg mener. Ja, men reiser til Gruå. Nå reiser vi til Gruå. Jeg har en sånn fascinasjon for disse hule gruegangene og sånn da. Ja. Så jeg har oppe i hovet mitt så lagt jeg meg en sånn en liten story på at det går noen sånne her sjele, fortapte sjele der nede. Ok, tøft. Så leter jeg etter veien videre da. Jeg tok jo og har en liten bete på telefonen her. Ja, du har det, ja. Ja. Må du se på veien? Hæ? Du må se på veien. Jo. Skal jeg ta rette? Jeg tar rette. Han synger evige netter på mosegrodd bunn. Og det handler jo om å være fortapt til evig tid på en plass. Og den plassen der er oppe i Trollskogen. Det er herlig. Ja, visst er det da. Et monument. Ja, det er det. Tenkte jeg hadde tenkt å rive. Nei, det er jo helt krise. Jeg er veldig glad for at de klarte å få restaurert det. Det er jo et landemerke. Ja, det. Nei, vi må ha en kopp kaffe. Ja, har du det? Både kaffe og cola, hva vil du ha? Du, jeg tar begge deler, om du har. Ha to eller bak. Oi, jøss. Den kan du ta. Ja, takk, takk. Det er trygt. Det er jo ja. Like rusten som denne bilen din. Nå må du skjerpe deg. Ja, dette hadde jeg ikke forventet, Ståle. Nei, ikke jeg heller, egentlig. Men du, dere har lagt en hel plate og skrevet den greien der. Ja. Men jeg har ikke sett noen musikkvideo. Du, godt poeng. Godt poeng. Oh, er du klar over? Da har stranda så mange ganger. Nei, jeg vet hvorfor. Du har ikke varebil til å kjøre utstyret. Ja, nei, det er kanskje noe med det. Mm. Ja, men nå tror jeg vi har en ny plate, og vi har da en løs plan om å lage en video. Ja, da må du ikke. Altså, når du har varebil, så er alt så enkelt. Det er jo da. Det blir ikke video av en bil, da. Hæ? Det blir ikke mye video bare av en... Nei, men har du en varebil, sant? Ja. Så, da er ingenting som er problem. Se da, Rune, når du har varebil. Så du setter opp. Du, dette her blir sånn, hva er det heter mest? Er det A5? Nei. 5A? 5A. Jeg har liket 5B, ikke? Så du må... Men da justerer jeg litt igjen, da. Ja, men dette duger, da. Så må vi bare skrelle av dette her. Ja. Litt sånn pynt. Kan det være greit da? Ja, det synes jeg er gul. Ja, men duger dette da? Nå blir det en musikkvideo. We'll be right back.
varebil. Så enkelt er det. Musikkvideo på et blokk. Fantastisk, altså. Du har en jobb, Mohir. Ja, hva skal du ha foran? Ja. Nei, da snakker vi om etterpå. Ok.